I tidligere videoer så snakket jeg om pronasjon, spesielt i forhold til topproll. Nå skal jeg snakke om pronasjon og supinasjon for hook. Supinasjon det blir utført av supinatormuskelen og bicepsen, og den motsatte bevegelsen av pronasjon. For det mange misforstår i en hook, det er at de tenker at hook det er bare å supinere, og så gå sideveis. Mm. Men det mange glemmer da, det er at det som her med håndflata rett opp, det er ikke der du har lyst til å være. Du har gjerne lyst til å ha håndflata nøytral, eller litt pronert. Som oftest er rundt liksom nøytral et sted da. Det er der du har mest kraft, det er der du har mest sidepress, det er der du er mest stabil. Men alle tenker liksom topproll, det er pronasjon. Og så tenker de hook, det er det motsatte supinasjon. Og det er sant til en viss grad. For at når du skal hooke noen, uansett om du liker sånn der biceps-hook, liksom her å dra, eller om du går med tricepsen din bak, eller om du nesten presser på, eller om du tar sånn der med mye trykk ned, eller bare direkte sideveis. Så når du starter den hooken, så supinerer du lite grann. Litt inn, ja. Men mens du gjør det, for å se nå da, hvis jeg tar og dytter inn med supinasjonen min, ja. Og jeg dytter skuldra etter, og så slipper du opp her, så ser du hvor hånda mi er nå. Ja. Jeg ble aldri, selv om jeg trykte med supinasjon, så jeg endte aldri opp supinert. Og det er fordi at jeg bare ga trykk der, men det var samtidig som at jeg vridde skuldra min. Så det er det folk misforstår, for de pleier bare å stå på sted i hvile eller gå direkte sideveis, og så supinerer de, og så havner de sånn. Så hvis den ser som regel da, på en kamp der noen kjemper liksom i en hook, så ja, de bruker supinasjon akkurat når de kommer seg inn for å få satt den djupe hooken, ja. Og eventuelt som et fint forsvar også, hvis noen prøver å, hvis du prøver å gå bak da, hvis du prøver å topprolle, så får du liksom stoppet noen. Ja. I det de går bak, så får du liksom fanget dem med den supinasjonen da. Ja. Men når de først er inne i en djup hook, og begge to står sånn og kjemper, ja. Så kan de gjerne se på håndposisjonen av hvem som taper og hvem som vinner. Så hvis vi hadde åpnet hendene våre nå, så ser du at du har håndflata di nesten rett opp. Mens jeg har enda håndflata mi pekende mot meg selv. Ja. Så mens her så vinner du og jeg taper, ikke sant? Og når du først da kommer inn her, så er det ikke mer supinasjon. For hvis du bare fortsetter å supinere her, så bare putter du det eget håndflata opp. Det derimot er mye av når du først kommer inn her, da er du over på pronasjon og den her som man kaller shopping eller andre forskjellige navn. Så det er de to som jobber sammen når du først er her inne. Ja. Så det er pronasjonen din, så det er bare at du gjør det med håndleddet cuppet inn, så det ser litt rart ut, men det er bare du vender håndflata fra å være opp til å vende fra deg. Og samtidig som den bevegelsen der. Så når du er her inne da, og du gir på sideveis, eller du drar ned, eller drar mot deg, eller hva du gjør, så prøver du å sånn, peke den knoken der på lillefingeren, peke den ned i bordet. Så enten om du faktisk aktivt prøver å rotere sånn, mens du går, eller bare i hvert fall sørge for at den blir holdt sånn at du, motstanderen, ikke klarer å få deg med håndflata rett opp. Ja. Så liksom, hvis du havner i en hook da, selv om du ikke liksom, hooker nå, ja. Så må du liksom, huske på det. Hele tiden prøve å peke den ned. Ikke la motstanderen få den av det. Ja, sånn ja. Det tar liksom å peke den ned mot. Ut, da.
og sånn, og ikke bare går inn sånn. Ja. Og der er mange som tror da at, liksom, at den hooka til det kun bare sidepress eller biceps. Eller, ja. Men det er veldig mye som skjer i håndledd også. Og så kan du også prøve å klatre høyere opp i en hook og trykke, men det er det samme trykket. Men du kan også prøve å få høyde der og gjøre det. Da kommer det lenger og lenger ut på din arm. Det er ikke alltid at det er en fordel liksom, at det å være så djupt og ha underarm mot underarm, liksom. Det er ikke alltid en fordel det. Så igjen da, for å komme inn i hooken, så det er en liten sånn bevegelse, holde trykk sånn, samtidig som at den går inn med skuldra. Men når du først er inne, så ikke fortsett å vende håndflata opp. Da er det, når du først er der, ja, så er det pronasjon og den bevegelsen der. Ja. Ok, så supinasjon der, men ikke ende opp med håndflata opp. Bare ha det trykket der, samtidig som at skuldra går inn. Men først det her inne, så vende knoken på lillefingeren, den ja, vende den ned mot bordet. Og det er da pronasjon. Så her i denne posisjonen her, så har jeg et godt, jeg har en god posisjon på Noah, mens han har håndflata si opp, og han er mer sårbar, han er på bicepsen sin. Og omvendt, her taper jeg, og han vinner. Her er jeg på bicepsen min, og han har knokene pekende mot siden. Så holder det trykket ned. Så igjen, når han da skal sette inn hooken, så supinasjon ja, men skuldra følger etter. Og her da, hvis han slipper opp da, og viser den posisjonen han er i nå, hvis han vrir seg mot meg, så ser han da at håndleddet hans er nå relativt nøytralt. Selv om han ga den bevegelsen, så skjedde det i takt med skuldra, og da endte han ikke opp sånn.